idag så jeg tenkte å ha en chit-chat, get ready with me. Og autofokusen er ikke samarbeidsvillig, den bråker noe helt for grusomt. Men hvis du har lyst til å se hvordan jeg endte opp med denne looken, så er det bare å fortsette å se på. Vi begynner med primer. Da har jeg Inglot sin Under Makeup Base. Vet du fokusen på? Ja, det er den, vet du. Smører jeg godt utover. Utover høyre ansiktet. Sånn. Beklager at den autofokusen er litt sånn bråket, altså. Men det kommer seg etter hvert. Jeg vet ikke helt hvordan man skrur den av, så ja, jeg får teste ut litt mer av kamera, egentlig. Det sa jeg kanskje ikke, men jeg har kjøpt meg nytt kamera. For de som lurer, så har jeg Canon EOS 75... Nei, ikke 75. 750D. Så vet dere det. Så bruker jeg foundation. Da skal jeg bruke Clinique sin Super Balanced Makeup Tint. Den der, så har jeg bare en... Så har jeg bare en pumpe som egentlig ikke passer på den, men det funker. Da tar jeg bare og fordeler det i hele ansiktet. Og forresten, hva er det? Hva er det? Nå glemte jeg hva jeg skulle si. Ja, har du noe mer forslag til hva jeg kan gjøre av videoer? For jeg har virkelig ingen aning, og ja, så jeg må filme når jeg har muligheten, for jeg har ikke de samme mulighetene når jeg ikke bor her hvor studioet mitt, holdt på å si, er da. Så det er veldig lang avstand mellom her jeg har tingene mine, og der hvor jeg bor for tiden. Så det krever veldig mye, da. Men når jeg først filmer, så filmer jeg mange videoer. Og da er det jo kjekt å vite hva man skal filme. Så det hadde vært greit om dere sa ifra litt i kommentarfeltet. Herregud, den autofokusen, altså. Ja, jeg bare dabber det her inn i huden. Dabber det godt inn. Den er faktisk litt for mørk for meg nå, ser jeg. Så vi får bare dra den ned på halsen. Så mye som mulig. Fikk jeg den på hånden, og de ble, vet du. Og så kan vi bruke concealer. Da bruker jeg NYX sin HD concealer. Ja.
alle har vel sett den før. Veldig rimelig. Og veldig god. Jeg kan ikke la være å se på viewfineren. Så jeg beklager også blikket mitt. Sånn, så bare dabber jeg det godt inn i huden også. Oi, sånn. Sånn. Ja. Så kan vi ta enda en concealer, men dette er en lysere concealer, så den er ikke en dekkende, men en lysreflekterende. Da skal vi ta på den med en Makeup Mecca concealer brush. Og så legger vi bare den egentlig litt som en trekant under øyet. Oi. Og på haka. Jeg legger den ikke på kvisa mi der. For jeg vil jo ikke fremheve den. En lysere concealer fremhever jo da rødhette da. Og så dabber jeg det ut med en beauty blender. Sånn. Øya. Nesten trykker jeg meg selv inn i øyet. Det gjør ikke vondt i det hele tatt. Det høres kanskje litt fælt ut, men det er ikke det, altså. Det er ikke vondt i det hele tatt. Sånn. Sånn. Og så er det tid for å sette. Da må jeg bare finne det under alt her. Sånn. Da bruker jeg NYX sitt contour powder. Eller contour kit. Og så bruker jeg... Oi. De to fargene der. Ja, de to fargene der. Og grunnen til at en av dem er tatt ut, er fordi at den passer ikke meg i det hele tatt, så egentlig skal jeg ta ut den nå. Men jeg har ikke kommet så langt. Så ja. Da bruker jeg den på en stor fluffy kost fra Makeup Mecca. Large powder brush. Så bare blander jeg de to, og så bare trykker jeg inn under øyet, der hvor jeg vil ha det lyse. Jeg skal finne ut en måte å få bort den autofokus, jeg tror. Sånn.
Og i resten av ansiktet så bruker jeg Bourjois sitt Healthy Balance Matte 10 Hours and Equal Nitrile i fargen 52 Vanilla. Og forresten, i den, de concealerne og den foundation, bare pakke inn her. I den NYX HD concealeren så bruker jeg i fargen CW03 NYX. I Clinique sin foundation bruker jeg i 01 Pat. Detalj, ja, jeg vet ikke. I hvert fall den lyseste fargen de har, tror jeg. Og i MAC sin Pro Longwear, den lysereflekterende concealeren, så har jeg i NC15. Sånn. Og så går vi over til NYX-palett igjen. Og så tar vi en annen kost. Og så tar vi den kosten som hører med til Hoola Bronze End fra Benefit. Og så tar vi den i den fargen der, ja. Dab av. Og konturerer. Så tar vi andre siden. Det ser helt grusomt ut. På kamera ser det veldig, veldig markert ut, men det er det altså ikke i virkeligheten. Buffe ut. Sånn. Ja, og så skal vi ikke bruke den til å varme opp. Da bruker vi Bourjois sin sitt bronzing powder, den sjokolade powder dingsen. Den som lukter som sjokolade, den lukter helt, den lukter så godt. Tapper av og fordeler i ansiktet. Så tar vi litt også inni. Og så tar vi på andre siden. Og litt under kjeven. De her må du også passe på, for jeg opplever i hvert fall at Makeup Mecca sine svarte børster, altså de som har svarte hår, de røyter. Så bare pass på det, men ellers så går det veldig greit, altså. De røyter ikke så veldig mye. Og så kan vi gå over til blush. Da bruker jeg Makeup Mecca sin Happy, i fargen Happy. Det er Mineral Matte Blush. Den bruker jeg med en skråkost fra Makeup Mecca. Large Angle Blush Brush. Tar jeg bare litt av den. Forresten den ser sånn ut. Veldig fin, den er peachy. Dabber av. Og fordeler i eplekinn.
Og så kan vi jo ta... Skal vi ta highlight? Ja, vi tar highlight. The best part. Hypnotic metallic single highlight i... Passy note? Passy, jeg vet ikke. Men den er i hvert fall peachy den nå, eller litt sånn champagne... Litt sånn champagnefarge, tenker jeg. Ja. Den tar vi en liten kost. Da blir vi innlått sin 6SS-kost. Og så bare dabber vi inn. Og sånn. Og legger oppå kinden. Altså... Nå tok jeg det naturlig, altså. Skal vi bygge opp? Highlight må jo være on fleek. Virkelig. Det synes jeg den her er også, altså. Den er superfin. Highlight on fleek! Ja. Altså, highlight, det er the best of the best, altså. Det er liksom... Ja. Det er så sykt bra, liksom. Selvfølgelig, nose tape. Og amorbu. Sånn. Kanskje jeg bygger opp den på venstre side, jeg vet ikke. Ja, vi gjør det. Bygge opp. Sånn at det blir on fleek. Så kan vi jo ta... Ja. Veldig rotete her nå, men vi kan jo ta bryn og øyne. Så da kan jeg egentlig bare zoome dere litt inn. Sånn. Nå ser dere at highlighten også er on fleek. Så kan vi jo begynne med bryn. Da bruker jeg NYX sin Micro Brow Pencil i fargen Chocolate. Eller vi kan forresten gre gjennom brynet først. Det er et viktig steg, altså, dere. Sånn, så ser dere jo at jeg har ikke så veldig mye bryns litt farge på brynene. Det er derfor jeg liker det, liksom. Ja. Farge dem litt, da. Fylle dem inn, da, litt sånn. Så ja, da kan vi bare begynne. Så bare begynner jeg å fylle inn. Jeg vil ha dem. Litt messy, kanskje. Det er også noen ganger litt fint. Synes jeg. Og så kan vi fylle inn neste. Jeg driver og ser et speil her, så det blir mye enklere for meg. For jeg har et litt dårlig syn. Så jeg ser ikke så veldig mye hva jeg driver med i viewfinderen. Så da må jeg bruke et speil i stedet, som da er litt nærmere, da. Ja. Fyller inn.
liksom. Og så grev vi over igjen. Sånn. Og så er det tid for brow gel, og da bruker jeg Maybelline sin Brow Drama i fargen medium brown, da. Kan vi jo gå over, oi, sånn, til øynene, og da tenker jeg at jeg gjør bare noe veldig enkelt. Så vi kan jo faktisk begynne med å prime. Da bruker jeg Urban Decay sin eyeshadow primer potion i fargen Eden. Så bare dytter jeg den litt på. Og så bruker jeg en beautyblender til å dra det ut. Herregud, nå må denne autofokusen slutte, altså. Men jeg lover jeg skal finne ut av det til neste video. Ja, da er det... Ja, da er det tatt ut. Blendet ut, heter det. Og så bruker vi den samme kosten som vi brukte til highlight, bare at vi dytter den. Dytter det produktet av, og så bruker vi... Soiva sitt Cocoa Blend Palette. Det er så fint, herregud. Sånn, det blir riktig vei, vet du. Og så bruker vi fargen Bitter Start. Altså den. Og så legger vi det over hele lokket. Nå bruker jeg til og med feil hånd. Se her. Oi. Jeg så at det var en som hadde nevnt om jeg kunne ha en 10 fakta om meg video. Ja, det... Kan jeg jo så klart ha, men jeg føler at jeg svarte helt greit på den første videoen jeg hadde. Så noe veldig innviklet, det blir det nok ikke. Men vi får jo se da hva som dukker opp i mitt hode. Ja, og så bruker jeg neste, da bruker jeg Substitute for Love. Den. Som en sånn overgangsfarge, eller ja. Begynnelsesfarge. Og så bare blender jeg det utover. I globalen. Og er det noen som har peiling på noen flere redigeringsprogram av videoer, forresten? Jeg sliter veldig med å redigere, for jeg har jo ikke Mac. Jeg har ikke Apple i PC, og da blir det jo til at jeg må bruke Movie Maker.
Altså Windows Live Movie Maker. Og det suger, rett og slett. Det er ikke noe jeg vil anbefale. Men må man, så må man akkurat nå. Neste bruker jeg den. Og så bare tar jeg den forsiktig i ytterkant. Da dytter jeg altså kosten veldig forsiktig nedi. Og snurrer rundt i sirkelbevegelser, selvfølgelig. Ja, og forresten, de øyenskyldene her, de er helt amazing. De er helt vidunderlig nydelige til å... Jeg forsvinner helt inn. De er helt nydelige på å... på blendet, heter det. Herregud. Så kan vi jo bruke denne. Over hele lokket, det er Make & Mecca sin Shatter Brush. Da tenker jeg at jeg bruker den. Så løfter jeg alltid brynet når jeg skal ta opp på øyenskygge, fordi... Da får jeg best mulig, men problemet jeg har da er jo rynker. Og det vil jo ingen ha, men... Ja, ja. Sånn. Veldig enkelt og greit. Og så, jeg er ikke så veldig stor fan av vipper og liner og sånn. Rett og slett fordi at det må øves på, rett og slett. Så jeg skal ikke ta det nå og risikere å ødelegge det her. Men vi tar heller bare mascara. Og da tar vi Maybelline sin... The Colossal Go Extreme Volume. Jeg husker ikke om den her er vannfast. Det er den ikke, nei, nei. Sånn, ser du da den kosten ut. Og så bare tar jeg over... Og de små vippene jeg har. Det er litt vanskelig å snakke når jeg gjør mascara, så... Derfor blir det også litt stille. Altid så søler jeg masse på oversiden. Men det får jo bare gå. Det er sånn jeg kommer til å ha det. Det er datt pennålen min ned. Ja, og så kan vi jo ta... Og sette alt det her med Isadora sin face mist. Nei, du, det jeg skulle gjøre var å spraye litt av face misten til Isadora. I hele ansiktet. Sånn. Tørke. Kan zoome dere litt mer ut. Sånn. Sånn, så er jeg faktisk litt usikker på hva jeg vil ha på leppene.
kloss. Alt er jo selvfølgelig nud. Ja. Eller om jeg tar Brave fra MAC. Den er også helt sykt fin. Vet ikke. Jeg tror vi prøver oss på Make It Mecca sin Moisture Big Balm Chubby Stick. Den er jo ekstremt fin. Men jeg har aldri brukt den før, faktisk. Pigmentert er det nå. Så det er jo positivt. Når jeg smitter meg, så sitter jeg alltid sånn med hånda. Så det er bare å vende seg til. Så. Da tenker jeg at denne sminkelooken er ferdig. Nå har jeg litt vått hår enda, faktisk. Men ja, ja. Sånn, og da tenker jeg at denne sminkefinishen er bra. Kan du se litt hvordan det ble? Kan jeg også zoome dere litt inn? Ja. Sånn, ja. Har jeg lagt nå? On fleek. Sånn, så da tenker jeg egentlig at vi bare avslutter her. Og så håper jeg dere likte videoen. Og så beklager jeg for den lyden nok en gang. Irriterende lyd, jeg vet. Det er irriterende for meg også som sitter her. Men ja, vi snakkes i min neste video, og så håper jeg du likte den. Gjerne gi den en tommel opp, og kommenter nede hva du syns, eller forslag til nye ideer til hva jeg kan filme. Og så gjerne følg meg på de sosiale mediene, jeg linker de også under. Og så snakkes vi neste gang. Ha det!